Superstang for lyr. Prey lightweight. Let's go. Hva teknikk bruker du her? Fisker du rett ned, eller? Ja, jeg bare slipper rett ned til botten, og så sveiver sakte opp igjen, så kjenner du da når lyren lugger til, så er det bare å gi et kjapt innslag, og så er det forhåpentligvis bongass. Der satt han. Der var han ikke. Der stikker han. Det er bare moro. Lett utstyr. Nå har jeg laget til lyrtek. Den er brukbar, den får jeg lett til ut av stang. Det er rene moro.